Kristen fra Gullfoss. Vi har det strålende, spiser frokost. Siste dag, vi surfer. Alle sammen, dere si hei. Og i dag, alle har frokost. I dag, da er vi rast sammen i kveld. Hva skjer? Ok, vi har det strålende. See you! Jeg skal snakke deutsch. Hva er det du sier med? Snakke deutsch.